Blái Krossur hérna landsinsavnan, leiðar daginn 1. oktober. Það vil ég við vísa á tiltækja som verður í vústu kring hvert nón. Men auðvitað við vísa á það sem pengarnir fyrir til og það er það fyrirbyrjandi arbeid Blái Krossur gerir mellum börn og ung og familjur í fyrjun. Og Glasir her jo, det ikke ung, så det var et opplagssted at få henne påskapen fram. Så tog jeg sette meg sammen i skolen, og jeg visste meg hvor jeg er til Ingo. Og hun kom så vi husker at noen at jeg kommer vi, jeg selger enda noen sjokolader her i løpet av vikene. Jeg hadde helt sikkert at dette kom til å være just etter. Det blir så vel til å ha Glasir, tror jeg at her er sånn ikke møvelegger. Altså, vi tar folk som kommer bytja, og vi tar tøy, og vi tar miling og alt mulig. Så vi øyler gav hjelp fra for ødlån, eller vi har flere av Glasir bare etter til. Altså, vi tar omkring lærere som har bygd skiftrom, og vi er oppe i klattene et støy og finner sakser og sånt til forheng. Og så omkring av smiene som har hjulpet meg via gjerne stativer, så det er bare vi hjelper ned. Fra timon av Glasir, så at det har jo bor til. Det er høves endamål som skole til å bygge ungdommen til samfunnet, til fremtiden. Det har vi til å ha nærmengar som også er og vi hjelper for å skape om oss og spørre om så er til å kunne være inne i skolen, så stoler vi til 100%. Jag kan bara säga att Blåa Krossur är så rejäl tacksam för att det blir till. Det är simpelt och stort och jag ska ni allt hos gott. Allt det här är ordentligt gott.